Halleia, ja. I dag vi kommet opp med Bergen Museum. Og grunnen til det at jeg har lyst til å fortelle historien om når Bergen Museum hadde sin første store utstilling. Det er en fantastisk historie egentlig. Da var det Nordens første store fiskeriutstilling. Ja, i magasinet vårt så har vi jo selvfølgelig beretning om den internasjonale fiskeriutstilling i Bergen i 1865. Ja, utstillinger var en viktig del av samfunnslivet sist på 1800-tallet og første del av 1900-tallet. Og det var særlig de store nasjonene som ledet an i en, ja, hva skal vi kalle det, en slags næringslivets olympiade. Utstillingene skulle være en form for utstillingsvindu for de ulike landenes næringsliv. Og der var det da nyskapende teknologi og nasjonale særtrekk som skulle fremheves. Det var derfor litt i tidens ånd når en gruppe bergenskjøpmenn i 1864 som hadde vært i Ålesund og blitt inspirert av en mindre fiskeriutstilling der, kom tilbake igjen til Bergen og bestemte seg for at de ville lage en internasjonal fiskeriutstilling her i byen. Og dette ble man enige om, og dette sto bystyret bak i oktober 1864, og her må det ha gått utrolig fort, for allerede i august 1865 så skulle utstillingen åpne, altså mindre enn 10 måneder senere. Så var det det, de hadde jo et flott nytt bygg, og så mye lå jo til rette for dette da. Det er morsomt å se, du ser at det er ikke helt ferdig ennå, de holder på å planere og gjøre det fint på utsiden av bygget. Og det første de gjorde, som seg hør og bør, det var jo å skynde seg og søke storting og regjering om penger. For det er klart altså, de oppfattet jo fiskeriene som en av de viktigste delene av næringslivet i Norge. Og derfor var det viktig at en internasjonal utstilling fikk støtte, for dette var jo et statsanliggende. Ja, interessen for den store internasjonale fiskeriutstillingen i Bergen i 1865 var faktisk så stor ute i den store verden at selveste president Abraham Lincoln og den amerikanske kongressen engasjerte seg ut i saken. 12. februar 1865 laget Lincoln et håndskrevet notat til senatet og representantenes hus, hvor han da informerte om den internasjonale fiskeriutstillingen som skulle skje i Bergen. Og det ble selvfølgelig voldsomt travelt. Våren og sommeren 1865 var utstillingsforberedelsene intense. Og det ble også reist en stor utstillingspaviljong der prominente gjester, innbytte damer, som det heter så greit, og pressen skulle stå. Den offisielle åpningen startet i et strålende vær. En offisiell prosesjon skulle gå fra Bergen Børs og i tog opp da til det nybygde museet på Nygårdshøyden. Her var det da Christian Bredtwill, statsråden som skulle åpne museet, som gikk i spissen. Og med seg så hadde han, ja du vet, alle disse prominente herrene som skulle være med å kaste glans over utstillingen. Om de var noen bergensere eller utenlandske utsendinger, så var det egentlig det. Det var i hvert fall en gjeng med flotte herrer. For selve prosesjonen gikk jo i taushet. Man var høytidelige og tause. Det var tydeligvis ikke noe musikkorps. Og dette fikk jo folk til å reagere, så det kom en god del som på bergensk kalles spitord om denne åpningen. Det var hvor er liket? Jeg synes det så dystert ut dette her. Hele byen var møtt frem. Alle veier og marker var oversådd av mennesker, dels fra byen og nærmeste omegn. Og det er egentlig artig å lese sitater fra øyenvitner her. Her var et meget livlig skue. Stive englendere og norske bondejenter med hvite skaut og røde bånd i håret. Ja, dere husker dette med de røde båndene fra vår forrige film. De dannet grupper der innbyrdes beskuede hinanden som rariteter.
Brede hollendere og slanke spaniere søkte forgjeves å få rom ved siden av havstrilene, mens Bergens gategutter smøg seg av sted mellom mengden som åle i tang. Vel, fremme ved museet ønsket utstillingskomiteen prosesjonen velkommen til tonene fra den gamle nasjonalsangen «Sønner av Norge». I 1865, det var vel egentlig året før, i 1864, at vi hadde fått «Ja, vi elsker» som nasjonalsang. Men dette var den gamle, da, for å si det sånn, som var før. Og det var borgermester Platau da, som holdt åpningstalen. Og her beklaget han seg over at ingen av de kongelige som var invitert, for det var invitert både kongen og kronprinsen til arrangementet, men av ulike årsaker så kunne de ikke. Jeg tror at kronprinsen faktisk ventet barn, eller konen hennes. Kronprinsessen, unnskyld, ventet barn. Men i hvert fall, det var da statsråd Bredtwill som skulle åpne, og dette var ikke bergenserne like fornøyd med. Bredtwill på sin side, han takker jo da selvfølgelig pent for at han invitert og hilser så mye fra kongen. Og han har jo da selvfølgelig noen gode ord. Han synes jo det at det på sin plass at utstillingen i Bergen. Og han forteller videre om Bergen, denne Norges, ja jeg kan sige Europas fornemste markedsplass for fiskeprodukter, så han sier så greit. Han skjønte at det ikke var 100% at det var han som åpnet, og da det beste du kan gjøre, det å kjøre på med litt ros. Vel, etter talene besøkte statsråden med følge utstillingen, før han erklærte han for åpnet. Deretter braket det løs fra medbrakte feltkanoner. Det skal jo smelle når bergenserne feirer noe, det vet vi jo. Den offisielle åpningsmiddagen ble holdt i lokalene til konditor Plott og i losjen. Man hadde nemlig bygget de sammen, de to bygningene, på tvers over det som i dag ville være Ole Bulls plass, og laget en 50 meter brei korridor. Og der ble de da samlet, og man åt og man drakk. Så det heter, etter hvert ble det en svært animert stemning og en festmiddag som varte til langt på natt. Den 8. august ble endelig utstillingen åpnet for et bredere publikum. Og dette var virkelig en internasjonal utstilling. Hele 15 nasjoner bidro, og 40% av alle gjenstandene som var utstilte var utenlandske. Hollenderne, svenskene og engelskmennene var best representert. Men her var også utstillere fra mer eksotiske land som Egypt og Tunis. Utstillingen var inndelt i 22 klasser, og innholdet varierte fra fartøyer og fangstredskaper til mer eksotiske ting som russiske redskaper både fra Kvitsjøen og fra det Kaspiske hav, fra Volga med flere. Og her russerne stilte også med størprodukter som dessverre hadde lidd litt under varmen. Tenk dere lukten. Foruten gjenstandene og opprinnelige utstillingen kom det i løpet av utstillingstiden inn en rekke nye objekter. Det kan være forklaringen på at enkelte av de største fiskene ble liggende med sporene i det fri. Vi kan bare forestille oss lukten fra denne, skal vi si, konserveringens og hermetiseringens barndom. Det var også laget en naturhistorisk utstilling med det vi kan kalle salgbare norske sjødyr. Enten de nå var utstoppet, nedlagt på sprit, eller var presentert som skjeletter. Og her ser vi jo disse her hvalskjelettene som sannsynligvis henger på akkurat samme sted i 1865, som de gjorde i min barndom og helt opp til min voksentid, for å si det sånn. Masse fine detaljer. Her ser du forskjellige båtmodeller og se påkledningen. Skjegg var jo inn den gangen også. Det kan nevnes at utstillingskomiteen foretok et notkast i Lille Långårdsvann med en såkalt stengenot. Og det var ikke småtterier. Noten var 140 favner, eller 256 meter lang, og 20 favner, eller 36,5 meter dyp. Dette var jo for å
hva de sa så greit, for å give publikum anledning til å se hvorledes det manøvreres og arbeides med dette for vårt land uten tvil eiendommelige fangstredskap. Så de forteller da i utstillingsberetningen. Under utstillingen lå det 30 fiskebåter utstilt i Lille Långårdsvann. Og selvfølgelig, du hadde så mange fine fiskebåter. Hva ga det anledning til? Jo, selvfølgelig en ordentlig regatta. Den 26. august ble derfor Norges første offentlige kappseiling arrangert i Hjeltefjorden for å teste båtenes sjøegenskaper. Det var 12 båter som var med i selve regattaen, og den foregikk i det som ble kalt et hundevær, der stormer det fra syd, regner det så tett og grovt som kun Bergen kan prestere det. Og her har vi den såkalte Valørbåten. Det var den som vant regattaen i Hjeltefjorden. Det ble nedsatt en sakkyndig komité fra regjering, fiskerikommuner og Bergen by som også skulle vurdere de gjenstandene som var kommet inn til utstillingen. Og disse skulle belønnes både med medalje og et hedersdiplom. Blant medlemmene i juryen var det flere kjente nordmenn, som Mikael og Georg Ossian Sars, Hans Holmboe og DC Danielsen. Etter at juryen hadde vurdert de utstilte gjenstandene, fikk 34 nordmenn, hvorav flere bergensere og 23 utlendinger, æresmedaljer. I tillegg fikk en rekke bergensfirma hedrende omtale, som det het. Særlig omtale fikk statsmekler Kristoffer Faye, som hadde utviklet glasskavl, eller glasskuler, for å få fiskegarnet til å flyte. Dette var noe som var blitt tatt i bruk i 1865 i Lofotfiskeriene og andre steder langs norskekysten. Den 18. september så var utstillingen over. Og det var borgermester Platou da som fikk anledningen til å holde avslutningstalen her i et fullsatt museum. Her understreket han utstillingens viktighet, selvfølgelig. Jeg må bare ta et lite sitat. Han påpekte også viktigheten for den fiskende allmues vilkår, så det er så fint. Og for Norge, selvfølgelig. Og dermed så fulgte nye kanonsalutter, før det hele ble avsluttet med det som på fint står i gamle bøker, nasjonalsinnede sanger. Og utstillingen var en kjempesuksess. Over 23 000 betalende tilskuere var det her i en by med 27 700 innbyggere omtrent.